Hei og velkommen til episode 18. I dag blir det en kort episode med MeToo-bevegelsen. MeToo-bevegelsen startet som en sosial reaksjon på systematisk seksuell trakassering og maktmisbruk. Særlig i yrkessammenhenger hvor overgripere hadde definisjonsmakt og ofre var redde for represalier. Det var en kollektiv sosialkonstruktiv bevegelse for å utfordre tause normer. Du skal ikke si fra, du må tåle dette, det vil skade karrieren din. Dette var en sosialkonstruktiv endring på sitt beste. Man tok makt tilbake ved å endre hvordan virkeligheten ble snakket om og forstått. Mitt navn er Torfinn Johansen, jeg er spesialpedagog med spesialisering innenfor psykososiale vansker. Når går sosial endring over i sosial maktbruk? Her kommer et viktig skille. Sosialkonstruktiv handling kan både være frigjørende eller utstøtende, avhengig av intensjon og kontekst. Når normene bak MeToo brukes til å manipulere omdømme, skape frykt for å stille spørsmål, utelagte fakta som motsier den sosiale fortellingen. Da kan det bli et verktøy for sosial utestengelse, særlig av logisk konstruktive personer som opererer med en annen etikk. Hvordan kan logisk konstruktive bli spesielt sårbare? Logisk konstruktive personer vektlegger rettferdighet, bevis og prosedyrer, er ofte dårlige på strategisk nettverksbygging eller ryktespill, har lavere sosial kapital i hierarkisk drevne miljøer. Hvis et sosialt konstruert MeToo-narrativ blir brukt som et uformelt maktmiddel, kan logisk konstruktive havne i en situasjon hvor de ikke får forsvart seg, fordi hele saken avgjøres i det sosiale rommet, før det rettslige eller rasjonale rommet er tilgjengelig. Dette kan ligne en form for sosial utpressing eller sanksjonering som ikke trenger å være basert på løgn, men på strategisk rammesetting og fortielse av motstemmer. Fra varsling til utpressing. Når MeToo-narrativet benyttes til å kvitte seg med konkurrenter, får sympati eller kontroll, predefinere skyld uten granskning, kan man si at det har oppstått en ny usynlig norm. Den som kontrollerer fortellingen, kontrollerer virkeligheten. Dette er klassisk sosialkonstruktiv maktbruk. Men da er det ikke lenger bare en bevegelse for rettferdigheter, men også et sosialt våpen. Konsekvenser for rettssikkerhet og ytringskultur. Når sosialt definerte fortellinger vinner over i rettslige og bevisbaserte prosesser, får vi svekket rettssikkerhet, økt risiko for justismord, tause miljøer der frykt dominerer. Dette rammer særlig logisk konstruktive varslere, rasjonelle kritikere og personer uten sosialt nettvern. Det er fullt mulig at visse aktører bevisst eller ubevisst bruker MeToo-diskursen sosialt strategisk for å spille ut personer, særlig de som er logisk konstruktive og uten sosialt beskyttelsesnettverk. Det betyr ikke at MeToo-bevegelsen i seg selv er feil, men at enhver sosial bevegelse kan få avvik og skyggesider når den brukes i maktkamp. Jeg har laget en modell som viser 2 utviklingsbaner for MeToo-bevegelsen. En som er sosialkonstruktiv, og en som er sosialt destruktiv, med særlig fokus på hvordan dette påvirker logisk konstruktive individer. Dere vil se den også skriftlig.
en modell da, altså 2 retninger for MeToo, frigjøring versus manipulering. Jeg tar den frigjøringsdelen først, hvor en intensjon, det å avsløre maktmisbruk og beskytte offeret. Språklig rammesetning, jeg ble utsatt for et overgrep. Bevisforståelse, søker balanse, personlige opplevelser og etterprøvbarhet. Målgruppe, det undertrykte individer uten makt. Reaksjonsform, varsel, etterfulgt av granskning. Dominant metode, deling, dokumentasjon, støtte til offeret. Effekter på logisk konstruktive, mulighet for rettferdig varsling og oppgjør. Og resultat i samfunnet, større åpenhet, tryggere rom for alle. Sosialt destruktivt bruk, altså manipulering. Her intensjon, kontrollere omdømme og utmanøvrere andre. Språklig rammesetting, han en overgriper, før bevis foreligger. Bevisforståelse, basert på følelser, allianser og ryktespredning. Målgruppe, uønskede aktører, konkurrenter, varslere. Reaksjonsform, sosial utestengelse før granskning. Dominant metode, sosial mobilisering, framing og fryktspredning. Effekter på logisk konstruktive, økt sårbarhet for ryktespredning og utestengelse. Resultat i samfunnet, økt sensur, fryktkultur, mistillit til både offre og rettsvesen. En ansatt varsler om seksuell trakassering fra en kollega eller leder. I frigjørende MeToo, den ansatte dokumenterer og varsler internt. Varsler behandles av en uavhengig instans. Saken granskes, begge parter blir hørt. Konsekvenser vedtatt eller fakta. Så manipulativ MeToo. En kollega sprer rykter uten dokumentasjon. Personen fratas oppgaver etter press i sosiale medier eller sladder. Ingen tør forsvare personen, frykt for sosial straff. Ryktet lever videre, uavhengig av utfall. Hvorfor rammes logisk konstruktive? Det 3 hovedårsaker til det. De tror på prosedyrer, ikke rykter. De undervurderer sosiale nettverk som maktfaktor. De uttrykker seg presist, men sosialt kaldt og blir mistolket. Stortinget har 6. juni 2025, altså i går, enstemmig vedtatt en ny samtykkelov som definerer seksuell omgang uten uttrykt samtykke i ord eller handling som voldtekt. Dette markerer et betydelig skifte i norsk straffelovgivning, og loven bygger på prinsippet bare ja betyr ja. Potensielle konsekvenser for rettssikkerhet og rettspraksis. Økt rettsvern for offre. Loven har som mål å styrke rettsvernet for personer som utsetter for seksuelle overgrep, spesielt i situasjoner der offre ikke i stand til å yte motstand eller uttrykke motvilje, for eksempel ved frysreaksjoner. Bevisutfordringer. Samtidig reiser loven spørsmål om bevisføring i saker der det mangler objektive bevis. Organisasjonen Preventio har uttrykt bekymring for hvordan rettsapparatet vil tolke samtykke, spesielt når det gjelder kroppsspråk, passivitet og tidligere relasjoner.
De påpeker at uklarhet rundt hva som utgjør gyldig samtykke, kan skape usikkerhet både for fornærmede og tiltalte. 3. Risiko for misbruk. Det er også en risiko for at loven kan bli brukt strategisk i konflikter, der anklager om manglende samtykke fremsettes uten tilstrekkelig grunnlag. Dette kan særlig påvirke personer som er logisk konstruktive og ikke er vant til å navigere i komplekse sosiale dynamikker. Det var det jeg hadde for i dag. Tusen takk.